neste gang. Ja, det er det. Hvordan er det å være seriemester? Nei, en fantastisk følelse. Det var en lang sesong på en måte der det har gått mot, men det er noe helt eget når du endelig er kona med seriemester. Det var en vittig stolt følelse, og veldig kjekt å være tilbake i Bodø igjen og få kjenne litt på den følelsen og den gleden jeg har kjent gjennom sosiale medier og sånt, så det er siste dagen som vi har fått lov til å oppleve ting på. Thank you.